Ja, nei, da har vi vært gjennom litt av kort. Vi har terpet litt på det å legge seg ned stilling, finne en avslappet god stilling. Vi har terpet på avtrekk, det blir godt kjent med avtrekkeren sin. Og i tillegg så måtte vi jo selvsagt ha litt for å få dem litt helt i toppen her da. Så vi hadde noen konkurranse med litt enkelskudd og sånt til slutt. Da ser vi at det er noen som takler presset bedre enn her, men alle sammen har gjort en kjempeinnsats. Det var bra. Vi har startet med litt oppvarming, jeg har ikke kommet til styrkedelen ennå. Vi startet med litt stiv hacks, og så har vi hatt litt drilløser, og det er vel det vi fortsatt holder på med. Nei, det er jo for å holde teknikken og rett og slett gå fortere på ski, egentlig. Så langt med planken, hvordan tenker du fremover med planken? Nei, dette går strålende.